Endelig klar til en ny time om praktisk programmering. Og før jeg startet opptaket, så sa jeg at vi skulle prate om litt forskjellige ting med Python i dag. Og kanskje ikke gjøre noe sånn kjempepraktisk greier. Det kan vi spare til onsdagen. Så i dag skal vi bare ta tak i noe småting som dere kanskje trenger. Så vi begynner med noe så banalt som unpacking. Og så tar vi det derfra. Så da skal vi lage oss en fil. Lage en ny en da. Jeg vil holde oss i norske tegn. Jon. Og vi kaller den for unpacking. Py. Ja. Unpacking. Sånn, det her har vi ikke gjort noe spesielt. Vi hadde en tekststreng, sånn som dere har hatt mange ganger nå i de siste oppgavene. Og så har dere splittet den opp på det som var skilletegnet. I det tilfellet her, så er det den vertikale streken. Så tenkte jeg skulle utvide det eksempelet der litt randet med å si at den første i tekststrengen min forteller hva det er, og så kommer alle tingene av samme type. Så her har vi navn. Så kan vi for moro skyld, bare så dere skjønner hva jeg mener, kan vi lage en til som heter med biler. Det er jo populært. Toyota og Ford, og så får det holde. Og bil. Sånn, og så skal vi splitte begge to. Så har jeg selvfølgelig et mål med det her da. Og det her blir selvfølgelig ikke noe spennende, du får bare delt det opp sånn. Poenget mitt er at av og til så vil du være borte i det her at det første, eller det siste, er annerledes enn resten. Og så vet du at unpacking, det fungerer. Jeg skal forresten ha tre biler her oppe. For moro skyld. BMW. Så hvis vi skulle gjort det her, så kunne vi sagt type, og så item 1, item 2 og item 3, for at vi vet at det er fire på hver linje, ikke sant? Og så tar vi og bruker denne splittingen som vi allerede hadde der nede. Funker, ikke sant? Så den første, det forteller oss hva slags type det er. I det tilfellet her, så er det, siden vi holder på med den der navnestrengen, så er det typen navn, og så kommer det item 1 og 2 og 3 og så og videre. Men det her er ikke veldig robust da, fordi at da må du vite på forhånd hvor mange det er, at det akkurat er fire biter inni der. Vi får vite at hvis vi kan bare, skal vi se, bare printe ut type foran der. Nå skal jeg kommentere, ta ut den der stringbil, den trenger vi ikke. Det var bare for å vise et eksempel på at det kan være en idé å ha en sånn verdi foran som har en spesiell funksjon. Og vi vet at dette funker helt fint. Skal vi kanskje bytte ut den der med item 1, 2 og 3 da, bare for moro skyld. Ja. Sånn.
Det funker helt fint. Da står det navn, og så kommer de tre navnene ut. Veldig bra. Kommer han noen gang til poenget, han foreleseren? Kanskje, hvem vet. Så kommer det et nytt navn inn her. Han heter Kari. Ho. Og så kjører vi koden vår, og så kommer den der. Faen i. Dere har fått den mange ganger. Dere får den der ofte. Enten for mange, eller for få values to unpack. Og unpacking er jo så praktisk. Men så funker det ikke, for at du vet ikke alltid hvor mange det er. Er det noen som har fått med seg løsninger? For det her er jo et kjempeproblem. Du leser inn en datafil. For eksempel som det her hvor det kommer mange navn, men du vet ikke hvor mange navn det er. Nei. Da skal vi vise dere den gamledagse løsningen først, som dere kanskje finnes hvis dere googler. Så da sier jeg du ikke vet hva det er. Altså du vet ikke hvor mange det er, så kan du ikke gjøre det der. Men du kan si at det der er en liste. For det er jo det som egentlig kommer ut av den der. Og så vet du ingenting om hvor lang den lista er, men så kan du jo bruke det at du kan hente ut første verdien med list 0. Og så kan du hente ut alle de andre ved å ta en slice av den greia. Så la oss bare kalle den for items. Så det blir da fra 1 og resten. Og da ser dere at den der linje 10, den må vi da tilpasse litt, at vi kan ikke si item 1, 2 og 3 lenger, for vi vet ikke hvor mange det er. Så vi må enten si items der, eller lage en forløkke hvis dere vil. Det er liksom ikke poenget, hvordan dere gjør linje 10. Linje 10 er ikke poenget. Nesten klarer vi å skrive det om. Så ser vi at det der, yay, funker jo bra. Vi får ut den første verdien, og så får vi ut resten. Så du tar altså, så det du får ut av denne split-funksjonen er jo en liste, og så bruker du vanligvis unpack, sånn som du gjør på linje 4, men det funket ikke fordi du visste ikke hvor mange items som kom. Men så tar du det to-stegs-greia, at du først gjør det til en liste, og så plukker du det første elementet, og så tar du slicen av resten. Og det her fungerer veldig, det er robust og fint, og det er ikke noe gærent med det. Men Python er jo et språk som vil gjøre ting enkelt for oss. Så de har designet noe som gjør at du kan gjøre det her i one go. Så da skal vi ta den tredje varianten da. Skal vi kommentere ut det der også. Tar vi to på den da, sånn så vi skjønner at de hører ihop. Sånn. Jo, du har fortsatt, du bruker nå unpacking, så det du gjør nå er altså en unpacking i en spesiell form, hvor du har det, noe som du vet er låst, for eksempel det første, og så sier du stjerne på resten. Så stjerne betyr altså et vilkårlig antall, men det spiser opp alt det som er igjen. På linje 13 og 14 her da, eller linje 10, ja, det var litt dumt, linjen nedenfor da, ok. Linja nedenfor er ikke poenget. Funker jo fortsatt. Må vi til alltid teste da. Skal vi se, sånn. Ja, fantastisk. Så det synes jeg dere skal lære dere. Og grunnen til at det der er fint er at du kan bruke den samme funksjonaliteten i en definisjon av en funksjon. Av og til så har dere behov for at en funksjon skal kunne ta masse forskjellige argumenter. Men i stedet for å definere alle sammen, så kan du bruke den der stjernevarianten. Og den stjernevarianten, den er faktisk enda bedre, fordi at du kan gjøre noe annet kult også. Du kan på slutten her, så kan du ha med noe som er felles for alle sammen. For eksempel at de kommer fra samme by, men du vet ikke hvilken by. Så det siste som står der er byen de kommer fra. Ok, så du har lyst til å plukke ut typen som kommer først, at det her er navn, og så kommer det en hel haug med navn, og så til slutt så kommer byen. Ja, men da kommer denne stjernegreia deg til hjelp igjen. For da kan du bare si komma, den siste du vil ha. Hva har vi kalt det? Place, den gangen her. Så stjerne spiser opp alt det som dere ikke spesifiserer. Fra starten eller fra slutten.
Det er egentlig genialt. Så det blir veldig, altså jeg synes den linje 10 der er helt super. Typen først, så er det sted på slutten, og så er det en hel masse graps i midten som du ikke vet noe om. Men det trenger du ikke bry deg om heller. Så da kan vi printe ut place, sånn. Jeg gidder ikke gjøre det finere enn det. Så det her er en hel haug med navn på folk som bor i Molde, og det er de der. Men som sagt, den varianten som dere ser på linje 6-8 der, hvor du deler det opp i en liste hvor du tar ut det første elementet og så videre, det er en helt vanlig konstruksjon som dere vil se i eldre Python-kode. Men i nyere kode så er det altså den varianten her, med den variabel antall argumenter. Så det betyr også at vi kan gjøre det samme i en funksjon. Så der kan du ha en første variabel som er en eller annen tekststreng, og så fritt antall argumenter etter det. Da sier du bare stjerne-args, og det vil plukke opp alle de. Nei, det må vi jo prøve. Så vi kan, skal vi se, sånn. Skal vi ta med den tilbake inn i den unpacking-fila, definere det øverst da bare. Printtekst. Så kan vi printe lengden av args. Og så gidder jeg, ja, vi kan jo printe args også da. Sånn. Og så for moros skyld så kaller vi den funksjonen aller først. Myfunk, en eller annen tekststreng. Hallo. Og så 1, 2, og hei. Så må vi prøve å kjøre det. Vi kan jo si en quit her da, så ikke vi ser resten. Eller exit 0, som jeg liker å skrive, av en eller annen grunn. Sånn. Det kan godt tenkes. Hvor er den? Har jeg en ekstra? Ja, greit. Det var så åpenbart at det så jeg ikke. Men takk, takk. Ja. Du ser den skriver ut den første, og så skriver den ut at det var tre ekstra argumenter du hadde inn, og de tre ekstra de ligger der. Og det her vil du også se i en del funksjoner. Så hvis dere trenger denne funksjonaliteten, at du skal spise opp et variabelt antall argumenter, enten i unpacking eller i definisjonen av en funksjon, så bruker dere stjerne foran. Veldig, veldig, veldig robust. Og det her kan du da, hvis vi skal fullføre det her eksempelet om unpacking, så kan vi ta ja. Spørsmålet er om jeg forvirrer dere mer enn jeg lærer dere noe nå, men ja, jo, vi kan gjøre et litt artig eksempel. Vi kan holde på her oppe litt til, men da skal jeg ta med meg, nei, jeg skal gå hit. Jeg skal gå etter den der tekststrengen der, sånn. Og den string bil, den bruker vi ikke. Og så kan vi ta, det er den der vi bruker, ja. Så kan dere se noe morsomt. Ja, ja, ok. Morsomt og morsomt. Hvis jeg kjører linje 10 der, da får jeg jo printa ut en liste. Det er det vi antar. Vi må prøve å sjekke det. Ble det forvirrende med den koden her oppe først? Har vi jo skjønt den, så jeg bare kan ta den vekk? Ja, det har dere sikkert. Hvis ikke, så kan dere se opptaket. Ok, så vi har altså den strengen vår. Vi splitter den opp, og vi får en liste, og så printer vi den ut. Og vi får listerepresentasjon. Sånn som det der. Alle tekstbitene med klammeparenteser, så vi vet at det er en liste. Hva skjer hvis jeg putter en stjerne foran der? Mon tro. Ja, det er jammen ikke godt å si. Først så skal vi kjøre og se at vi ikke får noen feilmelding.
hjelp! Hva er det som har skjedd? Den stjerne her er nemlig veldig kraftig, for den kan altså gå motsatt vei også. Den tar altså den lista di og pakker den ut til en komma, uten at du bruker unpacking direkte. Men den tar altså lista di og gjør den om til en samling av variabler skilt med komma. Ja, derfor vi får to forskjellige. Verdiene er jo de samme. Men det som egentlig skjer på linje 4, hvis vi skal ta og gjøre det pinlig nøyaktig på linje 4 der, det samme som skjer. Nå har vi fire, mange items har vi da? Item 4, item 5 kanskje til og med. Har vi det? Ja, og det vi kalte place helt på slutten, jeg kan gjøre det. Så får du pakket ut alt det, og så printer du alt det. Så 5, 6 er det samme som 4. Så med den stjerna så kan du altså spise opp et variabelt antall argumenter, eller du kan få den her lista di til å bli en rekke med argumenter skilt mellom komma. Dere ser at egentlig så er det det samme da. Altså du gjør unpackinga direkte. Så på linje 4 så unpacker du til separate variabelnavn som blir skrevet ut. Og derfor så kommer de her, som en uten den der parentesene for en liste. For det er ikke lenger en liste, det er nå 6 argumenter som er sendt inn. Og for å gjøre det helt tydelig så kan vi jo si, dere husker sep, som er skille mellom hvert argument. Jeg skal ta bort den der nede her. 5 og 6, det skjønte dere var det samme. Vi kan kommentere den ut bare for moroskyld akkurat nå. Så vi har altså en hel haug med forskjellige argumenter som er sendt inn. Men hvis vi ikke har stjerne, uten stjerne så er det ett argument som sendes inn, som er lista di. Ok, hva er viktig av det her da? Nå har jeg vist dere masse med den stjerna, for jeg synes det er så fantastisk. Jo, det er unpackinga som er viktig. Alt det andre her, det jeg viste dere på slutten. Det som er viktig er linje 17. Lærer dere det? Hvor dere bruker unpacking med fikserte variabler og noe som er variabelt. Det der er drithendig, for å si det elegant. Ok, det er veldig, veldig, veldig nyttig. Så blir vant til den konstruksjonen. Sparer dere mye arbeid. Og gjenta linje 17 ved hjelp av den konstruksjonen som vi har kommentert på linje 13-15, er faktisk litt arbeid. For da må du vite hva som er det siste elementet, så da må du først finne lengden på været ditt, og så videre. Så det er gode grunner til å lære seg å huske den stjernevarianten på unpacking. Dere kommer ikke til å trenge det på funksjonsdefinisjoner. Dere trenger ikke kunne det jeg gjorde oppe på 4 og 5 her. Men akkurat bruken på hvor dere skal pakke ut det som er en liste og inn i variabler til dere selv, det trenger dere garantert for å skrive enkel kode. Ja, da har vi brukt tid på det. Nå kan dere alt om unpacking som er å kunne. Nei, det er det selvfølgelig ikke. Det er mer, for det finnes 2 stjerner. Men det skal jeg faktisk ikke plage dere med. Men det finnes noe som også er med 2 stjerner, og da er det ikke lenger lister det handler om, men da handler det selvfølgelig om dictionaries. Så det er samme type funksjonalitet, men for dictionaries. Men det blir litt sånn, blir enda mer kryptisk enn det her, så jeg lar det ligge. Men når dere ser 2 stjerner foran, så skal dere i hvert fall huske at det er også noe sånn som det her, men da virker det for dictionaries. Ok. Vi skal ta litt om klasser. Dere har jo skrevet deres, jeg håper i alle fall alle sammen har gjort det nå, siden det er innlevering snart. Alle sammen har laget sin egen klasse i siste oppleggen, med tanke på at jeg tvang dere til det. Og det vi skal bry oss prate litt om nå, det er egentlig bare scope, og litt grann presisjonsnivå på når vi prater om klasser. Og før jeg gjør det, skal jeg vise dokumentasjonen.
Skal vi se om vi har... Nei, det var feil kurs. Ja. De bokmerkene her, de ligger på hjemmesiden til kurs og så videre. Og her dukker det opp litt innimellom. Akkurat nå så har jeg highlightet en bit som det kan være greit for dere å lese på nytt. Eller ikke lese på nytt, men kanskje lese på første gang også. For at vi har jo en veldig lett lærebok, men det står altså i dokumentasjonen til Python 3, kjernedokumentasjonen, så står det om klasser. Og den er faktisk ikke så ille skrevet. Ofte så ser dere at jeg også leter febrilsk rundt for å finne hva jeg egentlig prøver å finne svaret på. Men i en tilfelle her så er det verdt å lese. Så etter forelesning eller i løpet av uka, ta dere tid til å stikke innom den og lese den. Så skal ikke jeg lese den opp nå, for det vil være meningsløst. Ja. Det gjelder for Python 2 også? Ja da, ja, ja. Det gjør det. Jeg lenker bare til nyeste utgave, men akkurat det samme gjelder for Python 2. Sånne ting er portet tilbake. Veldig bra spørsmål. Veldig varmt det. Farlig med sånne termokopper. Ok, så hva skal vi prøve å fikse opp i? Jo, det er at vi har to. Altså, vi definerer jo en klasse. Det har dere gjort. Og så snakker vi litt sånn her. Noen ganger så sier vi instanser, og så noen ganger sier vi objekter. Så nå skal vi bli litt mer nøye. Så vi skal først skal vi lage oss en klasse. Ja, vi gjør det, selv om det tar litt tid. Class. Car. Og så ser vi at læreboka liker å ha object inni der, så det kan vi ha også. Og så, nei, vi har to innrykke. Type. Nei, sorry. Wheels. Er lik 4. Def, init, self, ja, make, self, make, og det betyr merke, altså på engelsk, det er ikke en skrivefeil, make. Ja. Og så skal vi lagre det her som et eller annet. Har vi brukt class før? Nei. Class test. Da her har vi en klasse. Ja, forresten, vi skal legge på en funksjon til da. Def, print, make, self, print, self, make. Okay. For det første da, noe om konvensjoner når det gjelder Python. Når vi oppretter klassenavn, så er det i såkalt camel case, som betyr at den første bokstaven i hvert ord i klassenavnet skal være stor bokstav. Så hvis jeg hadde kalt det her, kanskje for å være litt mer tydelig, så kan jeg kalle det car model, eller make, eller example. Men poenget er camel case, hver første bokstaven i hvert ord i klassenavnet skal være stor. Sånn gjøres det i Python overalt, så det kan dere også gjøre. Det er ingen som dør av at dere lar være, og dere stryker ikke på eksamen og alt det der, men dere skal på en måte samarbeide med resten av verden også. Det andre er når vi definerer funksjonsnavn, så er det ikke camel case, det er lower case, og så er det en sånn her understrekk, altså små bokstaver med understrekk mellom hvert ord. Det er konvensjonen i Python. Og det her er helt annerledes enn det andre språk har, men sånn fungerer Python-universet. Så det er fint hvis dere tilpasser dere, men dere må ikke. Så det vi skal snakke om i dag, det er altså klasse, objekter og klasseinstanser. Så et klasseobjekt, det har vi automatisk når vi har klassen vår. Så jeg trenger ikke, jeg kan bare ta klassenavnet, og jeg kan hente ut direkte antall wheels, for eksempel, særlig hvis jeg tar med parenteser her. Så direkte bruk av klassenavnet uten
å opprette en instans. Det er vanskelig å si det her uten å gå i ring. Men klasseobjektet, det har du rett fra definisjonen din. Det er de statiske tingene dine i klassen. Hvis du ser på den her, så ser du at wheels, det er definert for alle instanser, og det er det samme overalt. Det er alltid fire. Så altså noe som er statisk. Mens det her er make eller model, eller hva vi velger å kalle det, det vil variere fra de forskjellige instansene vi oppretter. Så for å si det sånn, når vi har en klasse, så har vi automatisk ett klasseobjekt. Ett eneste klasseobjekt. Og så kan vi opprette instanser av klassen vår, og da blir det en klasseinstans, og de kan vi ha så mange vi vil av. Og det er når vi gjør sånn som det her. Da sier vi, ok, litt kjedelig, car 1. Det er lik da klassenavnet med parenteser, for at nå skal vi initialisere igjen. Og det her er da selvfølgelig en Toyota igjen. Toyota. Og så kan vi lage en bil til. Car model. Ja, Jaguar. Så når du har definert en klasse, så kan du ha så mange klasseinstanser som du vil. Men du har alltid bare ett klasseobjekt. Det fine med klasseobjektet er at det opererer direkte på klassenavnet. Altså klassenavnet, punktum, attributtet du skal ha ut. Hvis du prøver å Da vil vi se. Spørsmålstegn. Går det der bra? Ja, det kan godt tenkes det går bra, altså, men vi får ikke ut noe. Det er ikke sikkert vi får feilmelding. Nå holder vi altså på med class-test. Nei, vi fikk faktisk en feilmelding også. Kjempefint. Veldig, veldig bra. Og legg merke til også at det her objektet vårt, callModel, det har ikke attributt kalt make. Fordi at det attributtet make, det er knyttet til instansen når vi har initialisert klassen vår. Nå prøver jeg å bruke det for tidlig. Så nå skal jeg ta med den her ned. Ned hit. Og da vet dere at da kan jeg ikke bruke det på klassenavnet, men jeg må bruke det på den instansen jeg opprettet. Car 1, car. Og car, car 2. Og det går selvfølgelig helt fint, for det er to instanser, og når vi oppretter de, så er nettopp det vi gjør, det er å prøve å hente det ut. Så her bør det gå mye bedre. Kjempefint. Men det her betyr at vi har faktisk da ganske mye fleksibilitet i at vi kan ha mange instanser som er forskjellige, men at de samtidig kan ha felles egenskaper. Så den felles egenskapen den klassen her har, det er at alle bilene har fire hjul, men de er av forskjellig merke. Og det her kan vi da bruke til andre ting også. Og så skal jeg gjøre noe som er veldig uvanlig i ja, først skal vi vise at det klikker da. Den her print make. Den funker jo egentlig da bare for når du har en instans. Så i stedet for det der nede så kunne vi bare ha sagt car 1 print make. Ja, vi gjør det samme for car 2 da. Og da får vi ut akkurat det samme som vi hadde i stad, fordi at den printer ut make som vi har. Kjempefint. Hvis jeg prøver å gjøre det et hakk lenger opp da, altså hvis jeg gjør det på et klasseobjekt, jeg tar den her carModel, og så prøver jeg å kalle den funksjonen printMake. Hva skjer da? Jeg bortsett fra at det ikke virker da, for det har jeg vel signalisert ganske tydelig.
For det blir litt annerledes. I sted så prøvde jeg altså å printe ut carModel.make, men det attributtet fantes ikke. Men det attributtet printMake, det finnes. Bare for å vise det, så kan jeg la være å ta bort, jeg kan ta bort parentesene. Print, og så kan jeg si, prøv å finne ut typen på det der greiene der. Eller jeg kan kanskje bare printe den ut direkte. Altså nå prøver jeg ikke å ta ut et variabel navn, men et funksjonsnavn. Og hvis dette fungerer sånn som jeg vil, så skal du få ut en funksjonspeker. Da vil vi bare se. Ja, ja, det gikk kjempebra. Jeg fikk ut funksjonspekeren. Så det første firetallet, det er attributtet wheels. Det skriver bare ut fire. Prøver jeg å bruke attributtet printMake, så får jeg beskjed om at det er en funksjon. Og det er jo riktig. Så nå skal jeg gjøre det neste steget, som er da at, ok, det her gikk jo kjempebra. La oss prøve å bruke funksjonen. La dere merke til en annen viktig ting jeg sa, at både attributtene og funksjonene egentlig er det samme. De er bare forskjellige typer attributt. Et attributt, altså det første her, wheels, er det vi vanligvis bare kaller en variabel, mens den her printMake er jo en funksjon, men begge to er attributter til klassen. Så de finnes alltid, men spørsmålet er om kan vi bruke de? Så nå skal vi prøve den linje 14 der. Og da får vi beskjed om et eller annet. Og dere har gjort denne feilen kanskje en gang. Nei, det er ikke sikkert. Da får dere den feilen her. Ja, ikke akkurat kanskje den feilen da, men da kan vi ta bort på linje 14. Ok, greit. Veldig bra. Begynner å følge med hele gjengen her. Det der er favorittfeilmeldingen min. Den ser jo helt sinnsvak ut. Så print make missing one required position or argument self. Men det her er jo, det her er faktisk innmari artig egentlig, for hvis dere skjønner det her, så har dere skjønt innmari mye, for den her nede da, på linje 20, der funket det jo kjempebra. Det gjorde jo det. Dere husker at de der nede, hvis jeg kommenterer ut linje 14 nå, bare for å poengtere det her, og så skal jeg scrolle koden litt oppover, sånn. Linje 14 og linje 20 ser veldig like ut. Enig? Altså, det, jeg vet at det er en forskjell, og noen av dere har allerede skjønt her, så dere får bare holde ut. Men de er veldig, veldig like, og hvis jeg kommenterer ut linje 14, som jeg trodde jeg hadde gjort, hvis jeg i hvert fall har lagrer, ok, så får jeg ingen feilmelding. Det funker som bare det. Men kallet til funksjonen er jo helt, når man får nesten lyst på, det er helt likt. Selv funksjonskallet er helt likt. Se på linje 20 og på linje 14. Funksjonskallet er helt likt. Men allikevel så er den ene som feiler, og den andre fungerer veldig bra. Og det er rett og slett fordi at på linje 14 så er carModel et klasseobjekt. Det er rett og slett klassedefinisjonen din. Mens på linje 20 så er det en klasseinstans. Du har opprettet en instans av klassen ved å kalle konstruktøren. Og den klasseinstansen der, den er jo nettopp den variabelen self som mangler. Så den blir implicit sendt med. Så når vi kaller den funksjonsnavnet der, det Python gjør, det er at den sjekker hva er det foran der. Hvis det er en klasseinstans, så tar den da, uten at dere vet det, og dytter den inn der. Så dermed så kommer self med, sånn som det står i funksjonsdefinisjonen. Her oppe da, sjekke foran. Nei, sorry, det er ingen klasseinstans. Det der er et klasseobjekt. Jeg har ikke noe self. Og da blir det, får du beskjed om at argumentet mangler. Men funksjonskallet ser helt likt ut. Så det er jo klart det er litt sånn slitsomt når man også lager igjen da. Så når dere får den der beskjeden der, så betyr det at dere har glemt å lage en instans. Da holder dere på med et klasseobjekt i stedet for. Og det her er også grunnen til at i alle funksjoner så kommer det første argumentet der som self. Noen har spurt meg om det, og jeg har prøvd å forklare det på labben.
Men den selfen der, den peker altså til den klasseinstansen som dere holder på med akkurat nå. Om det nå er car 1 eller car 2 her nede. Og det her er da sånn Python har valgt å løse det. Det er ikke sikkert at det er den beste måten å gjøre det på, eller den letteste måten å skjønne det på, men det er greia. Men hva hvis du da har faktisk lyst til å ha en funksjon som virker på et klasseobjekt? La oss si at vi skal ha en funksjon. Jeg tror jeg lager en funksjon som jeg kaller printDocs, som sier. Forresten så er det ikke sånn man dokumenterer, ikke sant? Man bruker docstrings og så videre, men klasse for biler. Hurra. Enig at den der er den samme for alle instansene. Det der er et klassisk eksempel på noe som ikke endrer seg. Alle sammen bør ha den samme. Så jeg ville egentlig da veldig, veldig gjerne kunne skrevet print docs her nede. Prøver jeg det, så får jeg bare beskjed om missing one required positional argument self. Da er det så fint at du kan la være å ta med det argumentet. Hvis du vet at den funksjonen din faktisk bare skal brukes på klasseobjekter, og ikke ta det med da. Så da går vi bare opp her og sier at den der, den trenger ikke self. For den skal bare virke på klasseobjektet, den skal være tilgjengelig for alle, for den er den samme. Klasse for biler, hurra! Tjoho! Funker jo kjempefint. Hva hvis vi prøver å bruke den funksjonen der på en instans da? Det må vi gjøre. Så da må vi gå ned her. Car 1. Print. Docs. Og jeg gjør det for å prøve å hamre inn i hodet på dere hvordan ting fungerer. Hva skjer da? Faen, det funket jo ikke. Fordi at nå brukte du den altså på en klasseinstans, og da vet dere at da blir instansen alltid sendt med som et argument inn. Så den sier altså her at den tar null argumenter, men vi har sendt inn ett. La oss hoppe tilbake til koden. Sammenlign linje 17 og 23. Så på linje 17 så er det altså et klasseobjekt, og det fungerer som det skal. På linje 23 så er det en klasseinstans, og da er det sånn at når Python ser en klasseinstans fylt av et funksjonsnavn, så tar den alltid instansen og putter den inn der. Jeg skal bare akkurat nå, så dere husker det, at den dytter den inn som self. Den gjør det alltid, uansett om du ber om det eller ei. Og dermed så får du altså beskjed om at det er brukt flere funksjoner enn argumenter enn det du har lov til. Selv om i funksjonskallet ditt så er det null argumenter. Dere ser det? 0, 0 på linje 23. Kjører vi det her, så får vi beskjed på linje 23 at du har brukt et argument, men 0 var tillatt. Og det er jo litt sånn. Okay. Så nå har jeg prøvd å forklare dere hva som foregår i Python. Hvis dere. Ja, nei, det er fint hvis dere klarer å skjønne det. Hvis dere ikke klarer å skjønne det, så er i hvert fall løsningen å holde dere unna klasseobjekter, og alltid holde dere til instanser, og alltid bruke self. Men hvis dere prøver å tenke på klasseobjekter, og tenke på at det er praktisk med noe som er statisk også, så må dere holde styr på det her. Og for å gjøre en ting helt supertydelig da, så kan vi gå opp her. Og så kan vi sette wheels som et optional argument. Wheels er like wheels. Sånn. Foreløpig skal koden kjøre helt fint. Vi skal ta bort den der der nede. Sånn. For den var i veien. Ok, ingen feilmeldinger eller noe. Så nå har vi altså et initialiserer, så kan vi gi antall
Så da skal vi print make. Jeg skal jukse litt der. Skal jeg også skrive ut wheel. Ok, så Toyotaen den har fire hjul, og Jaguaren har fire. Og så skal vi, for å gjøre det enda tydeligere, så skal vi skrive ut wheels uten self foran. Og hvis det her funker, så skal du få fire tall enda en gang. Nei, for da må du skrive car model. Spørsmålet er om jeg skulle gjort det her eller utenfor. Så vi kan gjøre sånn. Ok, 4-4. Ok. Ja, og nå er det moroa kommer da, for nå skal vi, den innhitten der, så skal vi si at den Jaguaren, den har bare tre hjul. Så vi sier altså at Jaguaren, den har tre hjul. Vi kommer opp i initialiseringsfunksjonen. Da får du altså wheels er lik 3. Så setter du self wheels er lik 3. Og da skal effekten være at du får et tretall der, men car model wheels, som er den variabelen, fortsatt er 4. Altså jeg prøver å vise dere at du kan ha samme variabelnavn for klassen, altså klasseobjektet, som du har for klasseinstansen, men de vil ikke overlappe. De vil være forskjellige. Jaguar, så den, akkurat den instansen vår, den har tre hjul, men biler har fortsatt jeg lurer på om jeg skal prøve å bare gjøre det der enda tydeligere. Jeg skal la være å skrive det ut her på make self. Jeg skal heller ta det tak i det direkte. Så her nede. Så vi har den Jaguaren vår, det er car 2. Hvis vi skriver ut wheels, skal vi ta en print på det. Da får vi ut 3, for da bruker vi instansen. Men helt åpenbart, hvis du sier noen gang, hvis du sier car model wheels, så er den statisk for alle sammen, og den er 4. Så skal jeg bare kommentere ut de der to nede. Yes. Så skal vi se. Skal vi prøve å oppsummere litt. Du kan ha ting som er statisk for alle instansene, og da knytter du det til det som vi kaller klasseobjektet. Det er self aldri involvert, og det vil være en felles egenskap for alle. I det øyeblikket du begynner å knytte inn self, så er det knyttet til hver enkelt instans du lager, og da må du bruke klassenavnet som en funksjon. Det er altså det vi gjør nede, her nede, på linje 22 og 23. Og så er spørsmålet, har vi gjort det her tidligere i kurset? Ja, vi har gjort det her en god del. Vi skal gjøre litt sånn nå, vekk med alle sammen. Dere har av og til sett meg skrive sånn her. My dict, og så bruker jeg dict-funksjonen. Det er nettopp klassen dict, hvor jeg oppretter en sånn en. Når jeg sier my list er lik en tom liste, så er det bare en alternativ notasjon for my list er lik list. Så dere har gjort det her hele tiden, altså. Gjennom hele kurset så har dere jobbet med det her, og så har dere sagt, med glede har dere sagt my list, eller med glede vet jeg nok, men så har dere lagt til et tall, ikke sant? Uten å være, det har vært helt komfortabel med det, men så har dere, noen av dere nå plutselig laget en klasse selv, og så ble det litt annerledes. Men dere har brukt det hele veien. Men uansett, det er også noe som heter klasseobjekter, noe som heter klasseinstanser. Dere jobber mest med det som er klasseinstanser. For eksempel her nå så er myDict en instans av klassen dict, eller dictionary hvis man skal stave det helt ut. Og myList er en instans av klassen list. Og hvis dere lurer på sånne ting, så husker dere at dere kan bruke type for å finne ut hva noe er. Så hvis vi bare starter opp Python, og så sier du myList, og du kan bruke den alternative notasjonen hvis du har lyst, det går helt fint, så sier du bare type, eller prøver jeg for å skrive det,
mylist. Ja, det här är en instans av klassen list. Men vi har inte tänkt något på det. Vi har hållit det lite skjult för oss själva. Så det vi gjorde i upplägg 6 eller vad det var, var för så vidt att pröva och träna lite på det här. Och det jag har gjort nu, det är att göra er uppmärksam på att det är någonting som är statisk. Det är de variablerna eller attributer om ni vill som inte har self föran sig. Egentligen så är det en enkel måten att säga det på. När det inte är self föran så är det något som är felles för alla instanser i klassen. När det är self föran som det är här och här så hämtar du alltså ut information om akkurat den ena instansen som du driver och jobbar med. Och nu har du hört mig prata mest om det här. Så i löpet av veckan så lovar jag er att läsa den alternativa presentationen som alltså är den här. Och den säger också något kul om scopes som vi kan ta efter pausen. Nu har vi pratat länge nog. Så vi tar ett kvarter till 21 eller något sånt i följande klockan där.